Ok, Jørgine elsker jul, så derfor har vi vært så heldige at vi har fått sinnssykt mange produkter fra Kid. Og nå skal vi pynte til jul, og så skal vi overraske hun når hun kommer hjem fra dansetrening. Så har du fått en liten alv? Min gode hjelper Noah har kommet ens æren ned fra Ålesund for å hjelpe meg. Så jeg bare kom i gang? Vi starten her, det var et juletre. Det skjønte jeg, faktisk. Men hun sa at hun ville ha plastikk. Oi, det er svært. Hæ? Hvordan er det? Er det bare å åpne den opp? Ja, jeg tror det. Som en paraply, liksom. Og så skal den liksom åpne seg bare. Wow. Der. Toppen knakk. Med litt av råtte på toppen. Er det vanlig å ha stjerne? Er det sånn? Vanlig å ha stjerne? Det er jo hele poenget. Kan det bare være sånn? Nei. Jo? Nei. Nei, nei, nei. Det skal ikke bare være sånn. Nei, det ser ut som om det skal være sånn. Skal den ha en liten hals? Skriv i kommentarfeltet under. Skal den være sånn? Ja, men det går an å bende dem. Det er det. Så kan man designe selv. Ah, smart kid! Smart! Smart kid også. Hvor du skal? Det var ikke så verst. Det må jo være her. Men hvor du skal foran her? Ja, ja, men se det herfra da. Det er kult da. Ja, det var ganske fint faktisk. Nå har vi liksom tatt juletreet. Det er det viktigste. Jeg vet ikke hva som ligger her. Den her skal stå utenfor, ikke sant? Storebror og lillebror. Og så et lys inne der sånn, til hun kommer. En der, og så en der. Nei, nei, sånn her. En der. Og så en her. Sånn. Eller skal det stå i lag? Det er jo bredere da. Nei, men du trenger ikke å henge sammen hele tiden. Sånn. Ok. To krus vi kan lage gløgg i. Stjerner. Det er sånn man skal henge i vinduet. Grasp the edge of the star and open it out. Hæ? Tenk når jeg skal flytte med min dame, da. Jeg må finne meg dame som er handy. Nei, da. Man blir ikke handy med mindre man prøver. Men hvorfor du lukker den igjen nå? Vi har ikke fått pæra inn. Jeg skal bare lage den til sånn her. Og så skal vi ta i pæra. Kan den henge her, liksom? Var ikke den ganske fin? Paper Christmas tree. Oi! Det er bare sånn du flipper. Den kan du sette et sted. Skal vi kanskje bytte ut de der lampene fra Kid der med den? Det her er jo sånn man kan sette ut også. Åh! Fikk glitter på hele alt den. Men ta vaske på henne. Nei! Fikk du glitter på den? Nei, nei, nei. Nå blir vi sånne der prippende folk som... Oi, oi, oi. Det er julepynt. Ja, men jeg følte at det var sånn... at det er julaften. Åh! Jeg føler vi er... La meg prate, da! Jeg føler det. Nei! Dette er litt julaften, faktisk. Men jeg føler det er litt sånn gave. Det er litt som å åpne en julegave. Det var det akkurat det jeg sa. Dette er litt julaften, faktisk. Kjenn! Dette er en klassiker. Det er kringle. Hvor har man den? På vindueskarmen. Nei. Jo. Oi! Hvor er det man skal ha den? Den er vindueskarmen. En har. Ja, den er drit her. Er den fin der? Jeg vil ha lagt den der. Sånn her. Her kan den stå. Ja, julenissen med reinsdyra sine. Her. Det er også en klassiker. Det er nesten bare klassiker. Åh, dette er faktisk sykt deilig da. Din natt av Milano om morgenen når den står opp klokka 5. Åh, men han er sånn som pleier å legge seg ned sånn og bare... Oi, julegenser da. Er det det? Er ikke det jule... Nei, det er jo sånn man henger. Stockings. Stockings. Hadde vi hatt en peis, så skulle vi hengt på peisen. Har ikke dere peis? Nei. Her. Sånn her. Neste. Men hvor skal man ha det her da? Nedi i skål. Chotala. Chotala. Det er det. Hjerter. Hearts. Til juletre. Er det? Ja, det føler jeg som man henger i vinduet. Juleduk? Det er en liten juleduk, da. Nei, det er jo kopphåndduk. Er ikke det sånn som skal ligge midt på bordet sånn, da? Jo, det er det faktisk. Ja. Dette er en duk. Det er jo putebare. Du kan legge den på senga, da, Milano, her. Ja. Oi, her har vi jo. Den her er noe man må ha. Sånn må man ha i ruta, faktisk.
så folk ser det. Når de ser den, så tenker de sånn, ja, de har pyntet til jul. Oi, den var svær! Dette må jo nesten stå på... Den I vinduet, det vet du. ja, men det må jo stå på et vindu der folk ser det. Ja. Det ingen som ser det der. Ja, der. Jeg mener at, sånn julpynt, det trenger ikke alltid være sånn at det så blinkende I trynet. Det kan være litt sånn koselig I hjørnet og sånn. Det sånn bakgrunnsmusikk. Du hører ikke alltid hvordan musikk der. Men... det bare digg å ha det der. Ja, men det blir en sånn stemning. Sånn skal jul være. Ok, skru på. Bam. Yay! Se Milano går her. Ja, det. Se Milano her, bare sånn. Bam. Man litt uenig på at treet skal stå der, faktisk. Ja, hvor ellers skal det stå? Det ingen andre steder kan stå. Jo. Der. Her. Nei. Det må jo være sånn, når du kommer inn her, så ser du liksom juletreet. Du ser juletreet når det står der. Men det ditt hus, du bestemmer. Ja. Vent, vent, vent. Ciao. Kom I sted. En happy holiday. Det sånn at, kan du mange julesanger? Nei, jeg kan ingen. Når vi går rundt treet, og folk synger, den inne her. Åja, dere har det på skolen. Den der enebærbusk. Nei, klar. Nå går vi rundt om en enebærbusk. Busk, enebærbusk. Rundt engangs lørdagsmål. Engangs lørdagsmål. Men jeg, Emil og Silas så dårlig på sånt. Ja, det helt sykt. Det helt sykt. Emil og Silas kan ikke datum. Nei, kan ikke månedene. Men det Det sånn oktober. Det samme her. Ja, det sånn. Emil og Silas kunne ikke dagene veldig sent heller deg. Veldig sent på kvelden. Hæ? Skal vi ta en eksplosjon? Ferdig. Det en plan. Vent da, så står du der. Og så når Georgine kommer etterpå, så sier du lukk øya, så sier du 1, 2, 3. Og så er det explosion. Og så kommer hun inn her, og så ser hun den. Og så ser hun hjorten. Hjortehjorten. Ok, da skal vi ha en challenge. Pynte hver vår halvdel av treet, og så fineste halvdelen vinner. Challenge accepted. Ta vi igjen. 1, 2, 3. Jeg går for en minimalistisk. Det gjør jeg også. Jeg burde jo vinne dette her da. Hvorfor bør du vinne her? For det liksom, jeg designeren I familien. Ah, jeg var ikke så god på det her faktisk. Jeg føler det en god start, faktisk. Oi, det var fint. Mitt der var sånn trash. Nei, det var ganske fint der da. Random ganske bra. Men du var ikke ironisk når du sa det var fint. Det Oi, se ute da, det snør. Christmas spirit. Et hemmelig våpen. Små nisser som sitter her og koser seg under treet. Liksom her det... Her foregår det kjærlighetsstuff. Bak så føler jeg ikke det så mye vits å pynte. Nei. Men dere har jævlig mange kule da, så hvis dere til over, så det jo bare å ta bak også. For dere skal vel sette dette treet sentralt på julaften? Sentralt? Nei. Jo. Skal vi sette det midt på stua og gå rundt det? Det ikke, nei, slutt og tur. Jo, det gjør vi hjemme hos bestemor, og så går vi rundt det. Og så synger vi. Så går vi rundt om en enebærbusk, søndagsmorning. Nei, en tidlig søndagsmorning. Og så det et eller annet sånn på en skole, neste vers. Nei, det annet... Så går vi rundt om en enebærbusk, enebær, eller enebær? Enebær. Det må være enebær. Hæ? Nå koser vi oss. Nå koser vi oss. Jeg faktisk ferdig med min side. Det ikke så flashy, men jeg synes det fint. Dette her mi. Nå jeg faktisk spent på hvordan de sier seg ut. Dette noe skrap I forhold til meg, ass. Ok. Da du bare venter på Georgine sin judgment. Ja, jeg tror du kommer til å synes det fint, og at, liksom, at det bra inch, liksom. Bra, dere har ordnet til. Å, herregud. Og så går jeg liksom litt sånn rundt og setter ting andre steder. Yes. Når jeg prater med Ine, vi her nå snart. Ser bra ut her. Final touch. Ja, du må fortelle litt at vi gjorde noen endringer. Ja, vi måtte... Glade jul, hellige jul. Engelen? Engelen? Nei! Kom. Ja? Halla? Vi har pyntet til jul. Seriøst? Ja. Bli med nå sen. Bli med inn her. Kom og se. Er det løkken her? Nei, det bare oss. Ja. Og så har vi pepperkakke I ovnen. Ja. Her det bilt å se.
søte dere. De så fine hundene, da. Ja, altså, det ikke tilfeldig posisjonert. Det litt mye, kanskje? Ja. Det jo, men det ser ut som at alt for nissen. Ja, Morten trodde dette her var vaskeklytt. Ja. Ja, men det tror jeg kanskje det. Dette tror jeg en kopp på en duk. Ja, det ser du. Du må filme. Du kan ikke bare... Filme bare kopp på en duk, ja. Ja, du liksom holder kameraet sånn ned og bare sånn... Men, folkens, for en fin jobb du har gjort med treet. Fortell, Morten. Nei, dette er tre stjerner. Jeg tror ikke at det mye mindre. Den her er tre. Den er tre. Klassisk tre stjerne. Ja. Vi har pyntet hver vår side, som du sier den som er finest. Den du sier som er finest, taper den da, og løper tre ganger rundt huset i boksen. Ja. Her er det helt klart denne siden her. Mest symmetrisk. Er det din siden? Fy faen. Ja. Er det min boksen? Det var kaldere nå enn det var. Jo, bare det. Så sykt barnslig, Morten. Det er vondt i fjellet! Herregud. Tenk at dette er din beste venn. Men vi er veldig YouTube-vennlige. Er du enig i det? Det kan være. Mm-hmm. Oi! Bra lomma! Var det to? Oi! Det er aldri bra. Engel.